Bredesen. Det kan dere gjøre. Ta bølgen og gi applaus samtidig som vi får Volvo 240 i mål. Da klarer vi holder fullt helt inn. Klasse 13 en gammel gruppe endel som bygd opp til klasse 13. Tony Kaspersen. Før løpet, så hvem som sitter på det vet jeg ikke. Litt staccato her, Tony. Ja, ligger han går her også. Start nummer 1. Her er det. Sånn skal det lades! Ja, dette ordentlig nasjonalkjøring, folkens! Biltvett i mange år, og nå i turutvett i det hele tatt. Du kunne lage med dine disse igjen. Vi har vel en skjønt igjen. Løst til å kjenne litt på bilen oppe før i morgen. Det altså en Ford Fiesta R2. Det Fiesta der. Håkon Frøsli med Jørgen Nordhagen i kaffesestolen. Her en mann. Pappa kjører jo også bil. Kjører gruppe 1, 4-stykker. Nå det sammen med Petter Kristiansen og pappa. 16 år. Stidemann, svensken. Gjort det bra. Er med for å lære. Så kommer en grunn bil her. Nesten inn til mål, men ikke helt. Det er Espeland altså. Kjører. Jeg trodde kanskje det skulle ut en K-bil, men det skulle ikke. Da klemmer vi i gang igjen. God gamle bjemmer. Ordentlige stoler, og det er hjelmer og hanser og kutte tøvester. Så det er sånn vi har noen utstader i disse bilene. En original, nesten. 24. Johansson, er det ikke en original? Jo, det er det. I morgen. Søren Snartemo. NM-kampen i de fleste klasser er avgjort, men ikke i en national. Der har du litt å hente. Ja, det blir en kamp om gullet mellom meg. Så han... Hvis han vinner, så blir han Norges mester. Hvis han blir nummer 2, så kan jeg bli nummer 3. Hvis Lien blir nummer 2, så kan du bli nummer 3, men vinner han da er Norgesmester. Så det er flatt out på dere to i morgen. Ja, det blir nok det, for må vi sørge for at de kan vinne. Så da blir det jo flatt på lag. Har du gjort noen avtale med de andre som skal vinne? Bare sånn tilfelle det skjer noe her. Ja, jeg tror nok Vidar Nordbø kommer til balanse. Jeg er heldig, det er også faren til Håkon Frøsle, unggutten som dør, og jeg er heldig, takk skal han, og det ble brei ut her, det går. Takk, det er dere, folkens! Sånn skal han virkelig ta i, og så kommer en Volvo igjen. Her kommer den til fred. Ja da, det går inn her, vet du, da er det litt fred til den tiden. Helt inn til mål. Sånn, ja! Så dette en Subaru. Det Geir Helge Frøsli. Det kommer dere halvdagen i kaffesomt. Vi ser om... Nå kommer en Volvo. Type 9 kaffe. Nå slipper jeg. Får vi se siste skarpe svingen her til venstre. Før målgata. Ja, avslutter vi bare greit før målgangen. Jeg ser bare lyset. Men jo da, det kommer fast også. Klasse 13-bil nå. Tidligere gruppe. Bygd opp mange sånne Subaru-gatebiler også. Her går Tony i mål der. Hør på den lyden i den bilen. Den der er det takket. Jævlig er det takket. Den er skjønt trøkken. Nå prøver alle å kjøre R1, og det er fullt mulig å leie. Nå går det Østland. Det er ikke noe ting i seg.
Han bare holder på, han. Litt roligere er nå enn det han var i sted. Jakta er i gang, og da er det en Turbo Mitsubishi som er i gang. Og det skal vel være Kristiansen. Ja, da blir det godt på han med riktig innstilling. Nå vil vi se om han holder den høy og sånn. Det er litt mer her. Har du litt mer å også? Ja da. Yeah.
Thank you.
Thank you.
litt varseltrekant i den. Det er ikke så sk...
Thank you.
Thank you.
Oh,
Oh,
Da er vi over i Nord-Norge, der vi snakker etter det. Da
var det veldig, veldig skjønt med unge gutta i gamle bilen som har vært borte. Jeg måtte komme og kjøpe. Oh.